Her har vi Norges første elfly. Det har to seter, rekkevidde på cirka en time. Og det må lade en time, hvis det har fløyet en time, så altså en til en. Dette er for oss første steg på veien mot elektrifisering av norsk luftfart. Med dette flyet og de som kommer etter, så kan man faktisk trafikere flere flyvninger som flyr sivilt I dag av Widerøe. De korteste flyvningene I Norge på under 40 kilometer. Og dette flyet har en rekkevidde på 130 kilometer, som helt første generasjon. Så vi ser på dette sammen med flyselskapet I Norge og Norges luftfartsforbund som et første steg på veien til en mer klimavennlig og effektiv norsk luftfart. Ja, nå jeg altså I et elfly, og vi flyr over Potten I Arendal. Det helt Var det gøy? Ja, dette her var kjempemoro. Utrolig gøy å få lov til å prøve dette her. Dette morgendagen. Det morgendagen. Ja, det morgendagen. Herlig.